blir spennende å se hvordan det. Jeg har aldri kjørt cykelcross løp før, så det blir spennende å prøve. Men jeg skal gjøre så godt jeg kan, så får vi se hvordan formen er. Hvem vinner i dag, da? Jeg tror Lars Petter kan være farlig rytter i dag. Så er det jo spennende å se om Høydal er i form fortsatt. Så håper jeg på meg selv, så klart. Ja, jeg håper på meg selv, eller Wengelin da. Dette jeg helt fullstendig fersk på. For ærlig så skrudde jeg opp denne sykkelen her i går kveld, så jeg har aldri sider på den. Nei, ja, nå ser vi Edvald fikle med et eller annet. Ja, ser ut som han har problemer med dekk i dag også. Vi må nok bytte hjul her. Nå er det så kort igjen nå at da spørs det om du kommer tilbake. Men uansett tempokraft og kjørestyrke og alt hva han måtte besitte, Boasson Hagen for Nordhaug ved passering en runde igjen. Har i hvert fall en luke mot Darvel som vi med norske øyne får lov til å håpe at holder. Ja, Lars Petter så sterk ut der. Hadde bra skyv og ser ut som Darvel har fått nok. Han hadde jo en opphenting der etter problemene sine også. Så ser nok ut som det begynner å ta litt slutt her. Han ser litt ned her og ikke frem etter Nordhaug. Det begynner å dra seg til. Skal han klare det på hjemmebane, så vil det være fantastisk. Det har vært godt med publikummere her også. Og sett på dette litt nye fenomenet. Sykkelcross, det er jo stort i mellom Europa, men nå begynner det å komme i Norge også. Og det er jo herlig at Edvald, Lars Petter og flere har tatt turen til Tønsberg for å være med på denne moroa. Ja, Lars Petter ligger, nei, Edvald ligger langt bak her nå, ser du. Tror nok han kanskje innfinner seg med en tredjeplass, ser det ut som. Det har vært såpass suveren at det skal være en ganske trygg tredjeplass også, for de fleste andre i nærheten her er kjørt inn med en runde. Ja, de har kjørt fryktelig fort denne tetgruppa i dag. Bra nivå på dette Lars Petter gjør her, Martin. Ja, jeg tror Lars Petter kunne hevda seg godt på sykkelcross om han hadde fått en sesong der, så kunne vært spennende det. Det er ikke så langt igjen, men nå har Darvel kvikna til bittelitt. Det er ikke veldig langt bak Nordhaug her nå. Nei, det er klart han håper vel at Lars Petter skal gjøre en feil på slutten, men oi, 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 se her, ja. Det, slike feiler koster mye. Det var vel heller et håp om at Lars Petter hadde gjort noe sånt nå. Nå har han full kontroll her, Lars Petter Nordhaug. Det gjenstår bare noen få meter. Han baner seg vei på oppløpet og er ganske suveren her i avslutningen på hjemmebane i Tønsberg. Lars Petter Nordhaug vinner sykkelcross. Litt rann og show for hjemmepublikummet. Ja, det er lov å gå bakling som mål i sykkelcross. Ja, det bor vel en Nordtug i Nordhaug, gjør du ikke det kanskje? Jo, det bør du vel definitivt gjøre og ser seg tilbake. Der kommer for så vidt annen mann, Magnus Darvel, men det var en fin måte å avgjøre det på. Lars Petter Nordhaug vinner en populær hjemmeseier i Tønsberg. Ja, ser rimelig fornøyd ut. Begge to er vel glad at dette er slutt. Det er syre fra start til mål som gjelder i sykkelcross. Baklengs over mål på hjemmebane, fortell. Nei, det måtte jo showe litt når vi er på hjemmebane her, så ja, her jeg startet syklinga og vant mine første sykkelritt i området, så jeg måtte prøve å vinne i dag og ha det gøy. Kan du fortelle litt om hvordan løpet utviklet seg da? Det var en veldig, veldig hard start. Jeg ble helt så sjokkert før jeg ikke hadde gått der. Og så klarte jeg å kjempe meg opp i tet og lå sammen med Edvald og de to svenskene, men de kjørte synssykt fort en periode, så jeg måtte slippe. Men så vi så ut at de fikk litt problemer, og den ene hadde med litt mekanisk uhell, og det er noe som er veldig viktig i sykkelkross, at man tar det, kjører fornuftig og ikke ødelegger utstyr. Så det tenkte både Edvald og jeg på, og da gikk det veldig bra, så vi kom sammen på slutten og kjørte litt taktisk mot han Darvel.
Så sikrer han tredjeplassen da, Edvald, etter litt trøbbel helt på slutten. Så blir det en fin tredjeplass, og seierspallen i Tønsberg også for Edvald Boasson Hagen. Det var tøft med Gjørme og Klin, men jeg hang på tredjeplass, og så slo jeg gjennom og punkterte på forhjulet når det var en og en halv runde eller noe. Så da ble det jo vanskelig å få noe annet enn tredjeplass, men det er jo første konkurransen, så da er det greit å få tredje også. Greit med tredje, sier Edvald Boasson Hagen. Svensk annenplass da, Magnus Darvel, og hjemmeseier, norsk seier, Lars Petter Nordhaug imponerte, rett og slett. Ja, jeg synes Lars Petter har vært flink i dag. Det er som han sier, han har kjørt marginene på sin side, så det er vel fortjent.